På Facebook sine til programmet Else gikk ut og sa at du burde gifte deg på direkten hvis du fikk 1 million likes. Har du håp om at du blir brud før sesongen over? Det 11.582, så jeg tenker at folk må jo bare laste opp og buffere ned og ordne internettforbindelsene sine. Men jeg ser jo ikke det på det som en mulighet. Det 5 programmer igjen, så jeg liker rollen som underdog. Men du står vel i dor, du gifter deg hvis du skulle nå over deg. Jeg står Hvem blir brudgommen? Jeg føler ikke at jeg I posisjon til å stille seg veldig høye krav akkurat nå. Så det vel egentlig... Det litt sånn som... Det litt som hvis man vil ha green card til USA på en måte. Ja, så, altså det bare å melde seg på. Så du gjest I TV-studio den kvelden, siste programmet, så kan du bli brudgom? Det helt avhengig av de likesene da, rett og slett. Ja, så hvis det nok likes. Så jeg tenker sånn potensielt sett av 1 million likes, så vel en av de da brudgommen da. Hvis det skulle bli aktuelt med TV-bryllup da, har du kjolen klar? Ja, det har jeg. Kjolen her klar. Den kjører jeg ut med bilen alltid. Den fra UF. Og så det da TV-studio som blir lokale. Så det jeg elsker blandingen av business og pleasure. Hvordan Else sitt drømmebryllup? Det jo egentlig å bli gift. Det mitt drømmebryllup. Samme hvordan, bare det blir når det står en... Legge lista lavt. Ja, men det viktig å legge lista lavt. For det alltid overrasket. Har du en drømmeekte make da? Jeg ikke så jeg åpen for det meste. Hvis du kunne velge helt fritt, hvem vil du helst gifte deg med I siste program? Helst skal se da. Det jo egentlig bare jeg tenker at jeg kommer til å gå gjennom de likesene. Så det en av de million likesene da. Der ligger ektemannen. Så en Facebook-fan, kan bli din ektemake. På Facebook. Da ønsker jeg bare lykke til, både med gullruten og jakten på ektefelle. Så... 1 million, så det 11.500. Hvor mange likes det som mangler da? Du god I matte? Det ikke, men jeg regner med at dette blir et internasjonal fenomen I løpet av kort tid. Sånn at det kan jo bli en utenlandsk ektefelle på deg. Ja, det spennende. Jeg er dårlig engelsk, jeg gleder meg.